Takk skal du ha. Jeg har jo tenkt å ende opp i å være aktuell, jeg også som historiker, og prøve å ende opp i dagens situasjon, men jeg skal gå tilbake igjen. Og det er klart at jeg har fått et oppdrag, og det er fortid vi snakker om familiene som styrte Norge, så jeg skal forsøke å si noen ting om dem, og også om hvorfor de ikke lenger styrer Norge. Jeg kan begynne da å finne en eller annen type begynnelse enn det andre har gjort. Og jeg tenkte at jeg kunne begynne for omkring 100 år siden. Og da var det jo sånn at det ble gitt ut bøker som for så vidt ga en indikasjon på at det var familier som var mektige i Norge. At vi levde i et helt annet samfunn enn det vi er vant til å tenke på som Norge. Det kom et par bøker om norske slekter. Og det forteller oss jo om en nasjonal elite, og den drev også og etablerte bedrifter. Den etablerte familiebedrifter, eller drev familiebedrifter. Og jeg er vel noe av det som jeg synes har vært interessant å som historiker knyttet med å se på den økonomiske utviklingen. Det er vel en slags tanke jeg har om at det norske samfunnet ikke var så egalitært som vi er blitt vant til å tenke på det, og at vi snakker her om en elite. Jeg har akkurat rundt 1912 kom den første boken om norske slekter. Det var for så vidt, tror jeg, en slags uttrykk for at man da, for 100 år siden, levde i en slags brytningstid, for samtidig kom hvem er hvem. På en måte er det jo sånn at bøkene gir jo da uttrykk for en slags biografisk utsnitt, men av viktige personer, men altså på en helt motsatt måte. I den ene boken, den som for så vidt peker bakover, er det familien og individers liksom plass innenfor familien som legges vekt. I den andre boken så er det individet. Og den skriver også håndbok over samtidige norske menn og kvinner, slik at kvinnenes rolle i samfunnet kommer plutselig på dagsordenen, og dette er jo like før det blir kvinnelig stemmerett. Likevel så er det jo sånn at det langt på vei er de samme personene som opptrer da i begge bøkene, men også litt under ulike hatter, dels som individer og dels som slekter. Jeg tror jo at de, på det tidspunktet der, så hadde folk veldig fordel av å komme fra en slekt. Det ga dem på en måte anledning til å komme inn i hvem er hvem også. Det som også kanskje man har lagt litt vekt på når det gjelder norsk næringslivsutvikling, det er ofte, jeg tror Jens Stoltenberg også har snakket noen ting om at man var fattig i Norge, og en indikasjon på tilbakeliggenhet i norsk sammenheng, det er at vi først fikk en aksjelov i 1910. Det er ikke sikkert at det var så en indikator på at Norge var tilbakeliggende. Før det så var det kontraktsfrihet, og det betydde at de selskapene som vi hadde i Norge, de hadde ganske forskjellig konstitusjon. Jeg tror det var betydelig interesse for hvordan man konstruerte selskaper og aksjeklasser og sånt, og ble brukt på denne tiden. Så man kan like godt se på dette som en indikasjon på at norske samfunnet var kapitalistisk og hadde et bevisst, altså privat sektor, for å bruke et moderne uttrykk, hadde et bevisst forhold til det å etablere selskaper. Så jeg fremsetter den hypotesen om at det norske næringslivet anno 1920 var forholdsvis moderne, i alle fall hadde en del indikatorer på at det var moderne. Noen av de mest spektakulære, altså det var jo omtrent på denne tiden at den industrien som, eller næringslivet som på en måte har overlevd, selskaper som har blitt gamle,
ble etablert på denne tiden i kapitalsterke selskaper som var opptatt av å sikre seg hva skal vi si, forutsigbare markedsposisjoner. De ble etablert på dette tidspunktet. De ble i noen grad etablert av veldig markerte entreprenører, type Christian Tams for Orklas vedkommende. Sam Eide, han etablerte jo både Norsk Hydro og Elkem og andre bedrifter, og Knut Bryn etablerte Hafslund. Det som vel også for en måte var et tegn på modenhet, var jo at dette var jo til dels nokså rabiate. Altså både Tams og Eide var nokså utagerende personligheter. De ble fanget opp av et investormiljø rundt seg, og ble på en måte pakket inn, og selskapene overlevde. Noe av det som fremtrer på den tiden her, da vi tett opp under 1920, det er en slags, sånn, det vi kan kalle en slags divisjonalisering av selskaper. Med et moderne uttrykk, de brukte ikke dette uttrykket, men både i Hafslund og i Storebrand, og til dels Elkem, så ser vi tegn til at man fordeler oppgaver på direktører som handler med Procura. Så det er en slags profitt, eller en budsjettstyring, tror jeg. Det er indikasjoner på dette. Dette burde undersøkes nærmere. Så har vi på samme tiden ganske store konstellasjoner av det som jeg har i en sammenheng kalt for virtuelle konsern, altså eierfamilier som driver og koordinerer det som formelt sett er uavhengige selskaper, særlig innen treforedling. Ble Kjær og Solberg-familien var svære, men også Fernley-familien, som delvis samarbeidet med Kjær og Solberg, hadde spredte eierandeler. Selskaper som Meraker Bruk, Union i Skien, Rena Kartong, Hafslund, flere selskaper. Halvdan Wilhelmsen er også en interessant person innen rederivirksomhet og også finansvirksomhet. Det som da skjer, og det som på en måte skaper noe av bildet av norsk næringsliv som tilbakeliggende, er jo denne dramatiske krisen som kommer i mellomkrigstiden. Norge ble hardere rammet av den krisen enn andre land som vi gjerne sammenligner oss med. Det var ikke bare Norge som ble rammet av denne krisen, men særlig Norge. To grunner til det som jeg skal legge vekt på. Det ene er at den norske økonomien var veldig, da som nå, veldig internasjonalisert, slik at man ble rammet av fallet på eksportmarkedet. Det andre var at på grunn av den økonomiske politikken, dårlig økonomisk politikk, jeg ser Kåre Willoch kommenterte dette akkurat i sin nye bok, han har nok lest opp på tema, på grunn av den økonomiske politikken så fikk vi da denne høyrentepolitikken under på 1920-tallet, som kalles paripolitikken, som også bidro til og den deflasjonen som bidro til krisen i mellomkrigstiden. Et lite sånn diskutert fenomen, nå er det ikke så mange som diskuterer økonomisk historie, men altså, Norges to største banker gikk over ende på begynnelsen av 20-tallet. Norges to største banker var ikke DNC eller Kreditkassen, det var Andresens og Bergens Kreditbank, og det var Sentralbanken for Norge. Og ikke bare var dette de Norges to største banker, det var de to eneste bankene som hadde røtter tilbake igjen til 1810-tallet. Og når vi hørte i sparebankforedraget om at det kom ikke forretningsbanker før Kreditkassen kom i 1848, så er det riktig. Men altså, før vi hadde forretningsbanker, så hadde vi private bankmenn, bankierer. Slik at det var jo et privat bankvesen, og denne bankiervirksomheten ble integrert i disse bankene. Så her ble det kuttet båndene på en måte til finansvesenet. Og resultatet på en måte av totalen, veldig kort, var at en rekke norske industriselskaper kom under utenlandsk innflytelse, og en rekke konsern ble splittet opp, eller da, av disse her eierkonstellasjonene, og eierfamiliene ble svekket. Så kom vi da til at på en måte det som var liksom temaet da, om familiene som styrte Norge, fordi at det kom jo eierfamilier tilbake igjen da, etter krigen.
Og dette er først og fremst Thomas Fearnley, kjent, ikke sant, gjennom Fearnley og Eker, kjent nå gjennom Astrup Fearnley-museet. Det er jo han som la grunnlaget for den formuen som på en måte i dag eller er båret Astrup-navnet. Og han og hans nevø Nils Astrup var jo veldig dominerende i, skal vi si, styringen av norsk, det vi kan kalle norsk storindustri i etterkrigstiden. Dette var gjaldt ledende posisjoner i Orkla, i Elkem, i norsk sprengstoffindustri, og det gjaldt en helt spesiell posisjon gjennom det såkalte Oslo-konsortiet, som hadde en 6% eierandel i Norsk Hydro, og der satt de på vippen da, mellom den statens post på 44% og andre aksjonærer, og var veldig opptatt av å være, da, være på vippen. Dette kommer jeg tilbake igjen til. Her har jeg da et bilde av Thomas Fearnley, som er en, var en veldig, må ha vært en veldig karismatisk person, og her er han sammen med Jakob Wallenberg, som han jo da satt sammen med i Orkla-styret i mange år, og som han hadde en vennskapelig forbindelse til. Det var, han var vel først og fremst venn av faren til Jakob, Markus, men han var jo venner med hele familien. Hvordan var det de drev på? Hagerup Larsen, som var Elkems fargerike leder, og den som på en måte bygget Elkem på 1960-tallet til det som i 1972 med spikerverkfunksjonen ble Norges største bedrift, målt i antall ansatte, og jeg tror også omsetning. Han sa jo da om sin relasjon til sin styreformann, Nils Astrup, at du er styreformann, og jeg er administrerende direktør, men det er jeg som er sjefen. Og dette tror jeg på en måte var gjensidig. Det var Hagerup Larsen som var den kreative, som var den innsiktsfulle, som hadde på en måte, som bygget det som på den tiden var vanlig administrasjonsstyrt selskap. Han hadde tette forbindelser til Alcoa, de konsoliderte langt på vei norsk ferrolegeringsindustri, og var et veldig, altså det høyeblokket her borte, vi er jo nå på Spikerverk Tomta her i Nydalen, og det var jo Elkem som frem til 1992 begynte å etablere dette området her i Nydalen som et næringsområde. Og de solgte dette til Røkke og Gjelsten i nettopp på bunnen av eiendomsmarkedet i 1992 i en sånn i den store eiendomskrisen da. Og det er klart, de som solgte store eiendom i 1992, da var de i store problemer. Men her i, når vi er på en måte på begynnelsen av 70-tallet, så gikk det jo veldig bra. Jeg tror at Fearnley og Astrup, de lot disse store selskapene de var inne i være administrasjonsstyrte, men de var opptatt av de større strukturelle grepene, og de var opptatt av å utvikle denne industrien videre. Det var jo da blant annet denne fusjonen mellom Elkem og Spikerverket i 1972, som da det ble Norges største selskap, større enn Norsk Hydro på det tidspunktet. Astrup var altså bak fusjonen som ledet til Dyno i 1971. Og dette var på en måte et forsøk på å bygge internasjonale konkurransedyktige bedrifter. Og det er kanskje den der måten, den makt, skal vi si, maktmuligheten eller arenaen for kommunikasjon som lå bak de større strukturelle grepene som jeg skal nå peke på. Og det er to sånne, skal vi si, arenaer som jeg synes er interessante, og det ene er det som familien, det som Jens B. Heyerdahl junior, altså far til Orkla-direktøren, karakteriserte som den utvidede familien Andresen. Og som dere ser, og det er ikke alle som vet dette her, men det er jo
nettopp Fernley og Astrupene er jo en del av familien Andresen, og det samme er jo Heyerdahl-klanen. Og Heyerdahl-klanen har jo vært forretningsadvokatene til disse eierfamiliene i generasjoner. Og jeg tror ikke det var tilfeldig at Jens B. Heyerdahl ble direktør i Orkla. Han hadde jo vært direksjonssekretær i Dyno. Altså, han hadde vært i Astrup Andresen-sfæren. Og på mange måter så vil jeg si at Orkla liksom var et slags, det hadde karakter av et slags familieselskap ganske lenge. Det andre skal vi si, som på en måte arenaen, dette er jo på en måte mer noe, ikke nødvendigvis en arena, og det er ikke nødvendigvis at det var et veldig tett kontakt hele tiden, men altså noe ser vi jo her. Dette er styret i Orkla sånn cirka 1970, og der ser vi jo at folk som den nevnte Jakob Wallenberg var der, hans nevø Mark Wallenberg satt i mange år i Orkla-styret. Der satt Nils Astrup, der satt Johan Henrik Andresen, altså far til den nåværende Ferd-direktøren, eller styreformann er det kanskje nå. Der satt Sven Adolf Solberg fra den tidligere nevnte Solberg-familien, men han var jo også da direksjons- eller styremedlem i DNC i veldig mange år. Slik at dette var et miljø som på en måte kunne samtale seg imellom. Hvor mye disse samtalene egentlig spilte for rolle, det er vanskelig å si. Jeg tror ikke nødvendigvis at de snakket så mye om maktbruk og slikt, men de ble jo kjente, og de gikk på jakt sammen, og de forholdt seg til hverandre, og de kunne på en måte ta kontakt ved når det kunne bli problematisk. Så vil jeg da komme inn på liksom, hva var det på en måte de var opptatt av? Og så skal jeg komme inn på da, det som jo er, som dere kanskje har hørt om og lest i avisen om, men det kanskje ikke liksom kjenner fullt ut, og det er jo dette Oslo-konsortiet. Oslo-konsortiet er jo stadig vekk omtalt av og til, når noen oppdager det, så skriver avisene om det. Og Oslo-konsortiet er en sånn aksjonærgruppering som ble dannet i 1941 i forbindelse med at aksjene i Norsk Hydro ble utvidet for at Norsk Hydro kunne være med å etablere Nordisk Lettmetall, altså den aluminiumsprodusenten som den tyske okkupasjonsmakten ville etablere. Det var denne, ikke sant, bombingen på Herøya i 1943, det er jo da av bombingen av Nordisk Lettmetall. Og dette var jo noe som etter krigen kom veldig, hva skal vi si, eller under krigen kom i miskreditt, og dette spilte jo en rolle etter krigen. Det er flere som har hevdet nå at dette blir brukt som et eksempel på at de som samarbeidet med tyskerne slapp billig, og makteliten slapp billig, fordi at etterforskningen ble henlagt. Det ble ikke foretatt noen straffetiltak mot Oslo-konsortiet. Oslo-konsortiet fortsatte også som gruppe. Og det de jo hevdet, da, de som var med Tom Fernley i spissen og Orkla i spissen, det var at de deltok for å være norsk maktfaktor, for å ivareta norske interesser, og at Norsk Hydro allerede fra 1937 hadde vært på vei inn i aluminium. Men det er klart, de ble jo straffet på en måte likevel. Altså, den enkle skal vi si, straffen var at Tom Fernley, som hadde sittet i styret i Hydro siden 1928, kom ikke med igjen i 1946, da det var aktuelt med nytt styremedlem. Det som jeg tror kanskje er den mest sånn, hva skal vi si,
det er ikke en direkte konsekvens, men det er jo her det statlige eierskapet i Norge begynner. Det begynner jo den konfiskasjonen av de tyske eierandelene i IG Farbens eierandeler i Norsk Hydro, som blir konfiskert av den norske staten, og så blir den norske staten sittende som eier. Og det er jo det samme som skjer med Årdal, at Årdal hadde tyskerne bygget ut som en aluminiumsfabrikk, så er det staten som starter den og overtar den. Men spørsmålet jeg vil stille er, ville staten blitt eier i norsk næringsliv i 1945 hvis ikke vi hadde hatt denne medvirkningen til, altså fra norske investorer til å etablere nordisk lettmetall? Det finnes ikke noe klart svar på det. Jeg tror, det var jo ingen plan om at staten skulle inn som eier. Jeg tror at dette hadde å gjøre med manglende tillit til den delen av altså investormiljøet bak Norsk Hydro, til at det kunne skal vi si, stå bak et aluminiumssatsende Norsk Hydro. Liten faktaopplysning. Årdal Verk er interessant å trekke inn i denne sammenhengen, for det var kraften fra Tyin som ble brukt til å etablere Årdal, og det var kraften fra Tyin som Hydro før krigen hadde sett for seg at de skulle bruke for å komme inn i aluminium. Og Tom Fearnley, han var jo tungt inne på en måte i aluminium, og på dette tidspunktet så var jo Norge gjennom Elkem teknologileverandør til etableringen av internasjonal aluminiumsindustri, og Elkem, som ble drevet av Fearnleys tremenning, den holdt til i Rådhusgaten 23, der Fearnley og Eker hadde sine kontorer. Slik at dette med aluminium, det var helt sentralt. Oslo-konsortiet fortsatte i midlertid, og de kom på vippen etter krigen. Og det som jo da er opplagt, eller som på en måte er veldig, jeg synes er veldig interessant, er jo at Orkla opplever seg selv, Orkla-styret og Oslo-konsortiet, de er opptatt av å demme opp for statlig innflytelse. De er opptatt av at denne 6%-posisjonen som de har, den skal de ivareta. Og det gjør de jo da gjennom denne direkte gjennom å sitte i, altså være deltaker i Norsk Hydro og styrende organer. Nils Astrup kommer etter hvert inn som styremedlem, tror jeg. Nå ble jeg litt usikker. Han er i alle fall inne i representantskapet. Så bygger jo også Orkla opp, og det er dere jo kjent med, denne svære investeringsvirksomheten. Og den bruker jo Orkla og Orklas aksjonærer aktivt til å drive strukturrasjonalisering og til å drive utviklingen av norsk næringsliv. Fusjonene i altså Elkem Spikerverket, fusjonene som ligger bak Dyno, er jo en kombinasjon av Orklas, at der er jo Orkla inne som eier, men det er også Astrup inne som eier, og det er også andre som eier. Slik at her skjer det jo et samspill der Orkla er Orklas liksom politiske Orkla med sin politiske holdning er en medspiller i dette her. Så har jeg også med, da, som jeg synes er et interessant poeng, at i denne konstellasjonen så er nok ikke Johan H. Andresen noen sånn, han er ikke akkurat sånn nettverksmedspiller, men hans sak, og den synes jeg er interessant, er jo at han som storbruker av tobaksreklame frem til man får et forbud mot både tobaksreklame og et NRK-monopol, er jo å være med i ønske å oppheve NRK-monopolet. Og han er jo faktisk også bidragsyter og støttespiller for denne unge Minerva-kretsen i en tidlig fase, der Lars Roar Langslet sitter, og som jo eller er med, da, og som så senere blir kirkeundervisningsminister, og som opphever NRK-monopolet. Så det er liksom klare politiske dimensjoner i knyttet til Orkla-styrets virksomhet etter krigen. Hva er det som skjer, og i dag er det jo sånn det er på en måte i denne store industrielle delen av norsk næringsliv, så er det jo staten som på en måte sitter da med en modell preget av å være å ha børsnoterte selskaper og profesjonelle styremedlemmer.
Og jeg har i anførselstegn sagt, satt noen ting om at staten vant. Det som skjer er jo at på mange måter så opp, altså den rollen som Orkla-styret hadde, den politiske rollen, den slutter egentlig med at staten kjøpte seg opp til 51% i Norsk Hydro. Da blir Oslo-konsortiet oppløst. Nils-Jørgen Astrup, som arver Nils Astrups posisjoner, han har jo i en suksessiv fase så kommer jo hans økonomiske problemer til å bety at han må selge seg ut av en rekke virksomheter, og hva skal vi si, han mister liksom grepet og muligheten til å kunne spille en koordinerende rolle. Jeg tror jo også at når Jens B. Heyerdahl på mange måter arver jo litt grann Orklas rolle her som en slags strategisk sentrum for å påvirke strukturelle endringer i norsk næringsliv, og det er jo det han forsøker i mange sammenhenger å få til. Men uten denne her støtten da, på eiersiden som Orkla da egentlig hadde hatt frem til sånn på 1970-tallet. Wallenberg-familien selger seg jo også ut på dette tidspunktet i 1977. Det svekker jo også denne, skal vi si, betydningen av denne konstellasjonen. Ja. Så da tror jeg tiden er omme. Tusen takk.